Nå er det faktisk om morgen. Klokka er 10:30, og jeg sovnet sånn 6 i natt. Men jeg var så sulten når jeg vakna nå, at jeg bare, jeg må ha mat. Fordi jeg forstår ikke, uansett når jeg sovner på kvelden eller på natta, så sover jeg maks 3-4 timer. Og da er jeg våken i et par timer, der jeg er helt død, men jeg får ikke til å sove. Og så sovner jeg igjen. Og så våkner jeg sånn 3-tiden på dagen. Jeg vurderer faktisk å bestille meg en legetime og bare, hei, jeg trenger sovemedisiner fordi jeg får ikke til å sove. Hva gjør jeg? Så jeg skal lage meg noen knekkebrød, og så skal jeg se Stranger Things. Snart ferdig med sesong 1. Heng litt etter. Og jeg er veldig sikker på at jeg kommer til å sovne igjen etter jeg har sett det. Jeg sovna. Jeg sov ikke til 5:30 i dag da. Åh, herregud. Nå så tenkte jeg bare å redigere videoen som dere så i går. Altså, de vippene her. Altså, jeg sover sånn. Så det er jo, faen, ikke rart. Er det mulig? Anyways, ja. Nå skal jeg redigere videoen som dere så i går. Og så skal jeg dusje, og så skal jeg kle på meg, og så stikker vi til Ole! Yay! Jeg og Ole skal lage forhåpentligvis hjemmelaget pizza. Fordi jeg spurte om han hadde lyst til å være med og spise taco eller pizza i dag. Bare, jeg spiste taco på lørdag, så da spiste jeg pizza i dag. Ok. Det var... Herregud, jeg våknet opp til verdens merkeligste kommentarer. Der det var en person som hadde kalt seg et navn. Og så med en bak en bruker, to bak en annen bruker, tre bak en bruker. Og så var det kom masse kommentarer på en kjempegammel video, der det sto sånn, håper du dør, æsj, dette her er kreft. Og så hadde han svart seg selv. Helt enig! Ja, bra, ja, jeg tenkte også det. Det er sånn. Tror du det er dumt? Når det kommer liksom 10 kommentarer på en video jeg la ut for sånn 2 år siden, da kunne du i hvert fall hatt i utgangspunkt om å lage masse brukere sånn at folk bruker lang tid på å slette kommentarene dine. Fordi når jeg tok på skjul bruker fra denne kanalen, så må jo jeg gjøre det 10 ganger, men det er ikke noe stress sånn sett. Men når du velger å svare deg selv med en annen bruker og si enig... Jeg vet jo at det er en person som sitter der. Ok! Kjipt for meg at du ble ferdig med leksene dine så fort at du hadde masse fritid. Men ja, nok om det. Nå skal jeg i hvert fall sitte og redigere videoen litt. Hallo, vet du hva? Nå har jeg satt i en halvtime og prøvd å finne ut for noe. Så finner jeg ut at jeg har feilet kamera på auto. Nei, på manuelt. Så videoen jeg filmer med kamera og den videoen jeg ser. Så nå har jeg faktisk ferdig det. Ja, men det er bra. Nå har jeg redigert videoen min ferdig, så skal jeg komme til deg, eller? Ja. Ja. Kan ikke jeg bare si ifra når jeg setter meg på trikken, da? Ja, gjør det. Ok. Ok. Bra. Ha det. Hei, jeg tok ikke med meg vloggen kamera her. Nei. Måtte... Jeg har vlogget så jævlig masse i dag, så nå prøver jeg liksom også... Senker du ned litt. Men jeg må vipse deg, går det fint? Ja, ja. Hva skal man ha, da? Se, Ola kjøpt seg julegenser, så det... Vennskapet var veldig hyggelig så lenge det varte. Løk, jeg har litt lyst på løk. Har man løk på pizza? Da ble jeg usikker. Ja, det så litt råttende ut. Ja. Nå leker jeg voks. Og så skal vi se film også, ikke sant? Asj, hvor mange halvdelt. Jeg er så sulten, jeg har spist 2 polarbrød. Nei, 2 knekkebrød jeg spiste. Jeg var på den namn-greien som jeg var på den gangen, så du ikke ville spise på noen og gjette på egene i stedet for. Husker du det? Namn? Namn på Oslo City. Den asiatiske. Åja, stemmer! Var det god mat? Ja, det var namn-namn det. Ja, det var fekken på 5 minutter. Har du paprika på? Ja, ikke det. Men hvis du har det. Nei, jeg har en skål med sånn salat oppi hjemme. Ok. Og så en drikke, da. Men skal du ha sånn sunn dritt? Det var billig, 20 kroner. Er det sånn sunn? Nei. Har de ikke sånn billig tomater her, da? Ananas, jeg vil ha ananas. Ananas, ja, det er det. Og vet du hva, jeg så en sånn meme på Facebook i dag. Hvor de hadde tatt sånne små pizza oppe en ananas. Og så var det sånn, ja. Du, hva hadde du følt om dette, liksom? Her er det sånn. Ja. Susen bare. Oi, beklager. Livet mitt i et nøtteskall er i veien for alt. Fy faen, det var tungt. Posen er så tung. Posen er så tung. Tung? Mm. Jeg får så vondt i fingrene når jeg bærer denne posen nå.
Det nabokatten, tror vi da. Det ikke de oppe sin? Hei, jo, det oppe, ser du. Men hver gang Ole går inn døra, så kommer den katten, og den ute, så kommer den inn. Den så kosete. Ja, så den min katt, Ole. Mm. Kom til savnet når vi flytter fra. Jo. Jeg har ikke plass til hele oppe. Nå skal vi sitte og se 4. desember, Julis ringen. Ja, jeg elsker Julis ringen. Ja, jeg også. Jeg har faktisk aldri sett det før, men... Skal du ha cola eller julebrød? Jeg skal ha cola. Ja. What you think? No. Men her pizzaen. Dette en typisk Nelly-pizza, fordi det ananas og mais på den, og det veldig glad i. Jeg føler ananas veldig... Da jeg hører navnet Nelly, så tenker jeg at ananas på pizza. Ananas skal være på pizza. Ja, jeg enig. Skriv team... Nei, hashtag ananas, om du har ananas på pizza. På nytt! Jeg sier jo at der fikk kongen si dronning. Jo! For en nydelig film. Hvorfor jeg sånn at jeg griner av sånne ting? Nei, sier du det? Det var så fint film! Det var kjempefint. Men jeg ble så glad! Jeg blir så glad når folk frir! Ja, jeg er god. Jeg vil ha en konge. Ja, jeg vil også ha en konge. En konge eller en prins. Ja. Så hvis du kjenner noen sånne... Gud, se så koselig det i området hvor Ole bor. Oh my god. Jeg tenkte i hvert fall, fordi nå jeg på etter trikken, så tenkte jeg at jeg skulle svare på dagens spørsmål, skal vi si her. Ok, jeg kan svare på to da. Hei, veldig bra vlogg mens du har, men jeg lurte på om du i stedet for at du sier hvor mye klokka og så videre, om du kan skrive klokkeslettet på skjermen for hvert nye klipp. Det tror jeg gjør det lettere for seere å få en oversikt over dagen din. Digger deg. Tusen takk. Og absolutt, jeg har prøvd på det før, men jeg glemmer det hver eneste gang, og så kameraet mitt. Uansett om jeg stiller det i riktig klokkeslett, så blir det feil klokkeslett. Altså når jeg har ført med filene og høyreklikker og viser informasjon, så står det feil klokkeslett, så derfor er det veldig vanskelig å vite akkurat hva klokka er. Men jeg skal prøve å se om jeg kan fikse litt på innstillingene og se om jeg... Har fiksa det. Jeg har fiksa det. Om det klokkeslett i den videoen her, det klart å fikse det. Og så det så irriterende, fordi i vloggen som jeg la ut i dag, så sier jeg at jeg og Markus ikke sammen. Men likevel så får jeg spørsmål om vi sammen. Please, se ferdig en video før dere spør, ok? Eller møtte ikke på da, men jeg og Thea bestemte oss for å sitte og kveldsprate litt, superkoselig. Så nå har klokka blitt ett, og jeg må legge meg nå, fordi jeg skal være på Nydalen på et møte i morgen klokka 11. Fy faen, jeg begynner å bli så jævlig dårlig nå. Jeg satt ute med Thea og pratet, så hostet jeg konstant, og det var sånn, det mulig? Men sånn det. Greit, men jeg hopper til sengs. Og så håper jeg dere har likt dagens vlogg. Hvis du tror du hadde husket en tommel opp. Og så snakkes vi i morgen. Hei da!